Hei sammen alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny challenge her på kanalen min. Den challengen her, det skal bli inspirert av Disney-prinsesser, så det håper jeg at dere gleder dere til. Jeg gleder meg for veldig, vi starter her med Snøhvit. Hun så dere jo en liten sånn chat speed-bild av før jeg begynte den her. Det som var så helt fantastisk var at jeg fikk blink på hvordan jeg så på meg den Snøhvit-simmen min med en gang, så det var så veldig fint at jeg slapp å drive og redigere seg alt for mye. Det var egentlig veldig bra. Det som med den challengen her, at i Snøhvit-generasjonen så har jeg ikke lov til å snakke med eldre damer, fordi eldre damer jo da hekser, og dere vet jo hvordan historien om Snøhvit går. Og jeg har ikke lov til å slippe fremmede inn i huset mitt. Så det som jeg da gjorde var at jeg følte at Wittenberg var den byen som passet best for Snøhvit. Så derfor så har vi da flyttet hit. Jeg har ikke fått gjort noen ting faktisk med den boligen her. Men vi skal jo ha 7 unger, så jeg må gjøre mye her uansett. Så jeg tenker at det blir sånn som EA eller Maxis eller hvem det som lager de husene her. Og så gjør jeg det om etter hvert. Det kan være at jeg gjør sånn at dere får se på, eller at jeg gjør det litt utenom. Det får vi nesten se om, for jeg mangler litt inspirasjon til hvordan jeg skal bygge litt for tiden. Så nå er jeg egentlig mest på... Vet du hva? Jeg spiller egentlig ikke så mye lenger. Så... Men for all del, jeg skal ikke slutte med The Sims eller YouTube. Det er bare det at jeg prøver å finne litt inspirasjon. Så, ja, sånn er i alle fall det. Da i alle fall, så skal vi da begynne her. Altså, som sagt, jeg har ikke lov til å slippe inn fremmede i huset mitt. Og de 7 dvergene, de skal jeg da få med den samme barnefaren. Så det jeg egentlig tror at vi gjør med en gang, det å bare finne en... fyr som vi kan begynne å få unger med, fordi vi har litt dårlig tid. Vi skal tross alt på 7 barn. Det ganske mye. Og med de 7 barna, da, for de skal jo representere de 7 dvergene, så de må på en måte alle sammen ha et dårlig trekk hver. Der spacer jeg litt, så jeg vet egentlig ikke helt hvor jeg skal, men vi drar på den gamle kroa. Jeg har kjøpet safeli, det synes jeg at vi skal gjøre, og legge inn en melding til... Wow! Hallo du, Caleb! Det er skatt der, faktisk. Legge inn en melding til noen, da vet jeg egentlig ikke helt hva det betyr, skal jeg være ærlig. Vi skal ikke få barn med Caleb, men vi kan i hvert fall gå inn hit og trene på den imens. Den neste generasjonen her, det husker jeg faktisk ikke hver, men jeg skal få finne ut av det. Men det er uansett så lenge til før den begynner uansett, fordi generasjonen her har jo nettopp startet. Der kom Bella faktisk. Men den har jo nettopp startet, så men jeg må forberede alle kommende generasjoner mens jeg driver med nåværende generasjon. Så det må vi da huske. Altså... Jeg husker ikke helt hva slags trekk den neste skulle ha, men var det matelske? Ja, uansett, vi kommer til det senere. Men det jeg prøver... Jeg snakker rundt meg selv, vet du. Men det jeg da skulle si om de 7 dvergene, da, altså de 7 barna som Simon min skal få, at de må alle sammen ha et negativt trekk, fordi det skal da... Altså, du har... Nå husker jeg ikke alle navnet på det, men du har jo Grumpy og... Altså... fjollete, og ja, altså alle sammen har et negativt trekk hver, så det skal da videreføres i den challengen her. Hvis dere har lyst til å prøve dere på Disney-challengen her, så må dere gjerne gjøre det, altså reglene, de finner dere i... Jeg kan legge til en link under, men da blir det mest sannsynlig på engelsk, men hvis jeg vil ha norsk, så melder dere da inn i norske simmere. Hvis dere allerede er med der, så går dere da inn under filer, og der finner dere da en challenge guide på levemodus. Så dere finner den da der. Den er ganske høyt oppe.
Jeg tror det nummer tre eller noe sånt nå. Men kommer det ingen sin med det her? Der, Dom Lotaro. Ta en vennlig introduksjon med han. Altså det som siden vi da skal ha syv barn, så kan ikke den eventuelle faren flytte inn der. Fordi da blir vi for mange simmer. Fordi du kan jo være maks 8. Og da hvis barnepar bor der, så blir det da 9. Så det er jo da, han er ansvarsløs. Ja, men det visste jeg egentlig, men det tror jeg egentlig går greit. Gå og se på skyer. Nei. Spør om dagen da. Ektefølt kompliment. Han der vet at det er gift. Spør om dagen. Fortell en dramatisk historie. Kreativitetsopplæring. Snøhvit er kreativ. Kreative stemmer blir ofte inspirerte, men hvis man ikke deltar i kreative aktiviteter, får følelsen seg en knekk. Da kan vi gå og se på skyer hvis vi får til det. Å nei, du kan ikke stå og snakke med henne der. Den der vendemåleren dem gikk jo egentlig veldig høyt opp i været, så det er jo et veldig godt tegn. Kan vi ta og så spørre om å henge sammen? Ikke stikk, del bilder. Der frøs det seg, så jeg håper at du kommer igjen snart. Ta bildet sammen. Ok, jeg kan bli her en stund. Jeg får ikke trykket på han heller. Spør om dagen. Kan du klemme han? Snakk om drømmer. Beskriv ny idé. Fortell dramatisk historie, og så tror jeg kanskje at du skal begynne å prøve å flørte litt. Jeg spør om singel, jeg vet at han er singel, for det er en helt ny save. Gi kompliment om utseende. Flørt, og så prøver jeg å gjøre litt sånn vanlige ting inni da. Donna er singel. Flørte litt til. Bytt nummeret, han er arbeidsledig og singel. Hvor stakk han nå? Oh god! Der er vel han nå. Sjekk replikk! Still et hovedspørsmål. Flørt. Det likte han ikke. Diskutere interesser, da prøver vi bare å gjøre litt sånne vennlige ting her. Nei, nå er han ikke interessert i det hele tatt her.
Hvem er det? Aron Bida. For å få til å gå på do her. Der er det der. Ta med en introduksjon. Det er bare å starte på nytt. Spør om jobb. Slapp dere. Spør om dagen. Jobber som teknogure på Regntung Dag Entertainment. Diskuter interesser. Slapp dere. Yabasani? Leonard. Be om å sette skyene. Yes, det er guttekveld. Herre Simon kan stille seg. Ja, det er ok, fordi Simon min er ikke gutt, så... Snakk om drømmer. Skriv ny idé. Det er full av en eller annen grunn, selv om det ikke er full. Der kom det egentlig en blond fyr, så jeg tenker kanskje at han er kanskje litt bedre å ta Travis Scott. Fordi neste sim, altså neste generasjon, men la merke til at det skulle være blond. Så kanskje litt dumt å da ta en svarthåret fyr når Snøhvit er svarthåret. Bli kjent med. Sladre. Diskuter interesser. Spør om jobb. Diskuter interesser. Han er også teknoguru, sånn som han andre var. Er. Dyp samtale. Spør om dagen. Del ideer. Diskuter interesser. Ja, hvorfor vil jeg krangle mant? Dyp samtale. Fortell dramatisk historie. Del ideer. Snakk om drømmer. Skriv ny idé. Se en morsom historie. Diskuter interesser. Spør om dagen. Vits. Siden han er flørtet, så kan vi prøve litt på det. Spør om han er single. Flørt. Bytt nummeret. Gi et kompliment om utseende. Hvorfor er det ingen som liker simmen min? Det er litt usikkerhet da. Og så... Nå prøver å fløte litt til. Til bilder. Spør om dagen. Sjekk replikk. Flørt. Diskutere interesser. Vakel vanilla frost. Oh, but Ingrid.
Og gav, nå gi opp, altså nå drar jeg hjem her, altså. Altså det liksom så håpløst når ingen av de som jeg nå snakker med, de likte simmen min. Jeg skjønner ikke helt hvorfor. Kan jo gå og legge seg med en gang, og da tar jeg og klipper her, så kommer jeg tilbake igjen litt senere. Velkommen til nabolaget, jeg har ikke lov til å slippe inn de her, så den kan egentlig bare gi oss på med en gang. Jeg antar at vi ikke ønsket her. You guessed right. Må hun gå på do, og så vil jeg ta en dusj, og så trenger jeg noe mat. Kan du ta og spise fruktsalat, for eksempel? Det vi egentlig kan gjøre, mens vi venter på at hun skal gjøre seg ferdig, for det tok 100 år, er å kjøpe den maleristafli-tingen som hun ønsker seg. Sånn. Gidder ikke å drøve lete om informasjon om vampyrer, for jeg skal ikke spille med vampyrer i den her. Da er det egentlig bare å dra ut igjen og prøve å finne et mannebein. Da tror jeg kanskje at vi drar til den der parken. Det er en tenåring. Mens vi venter på at det skal komme noen her, så tror jeg vi bare går og begynner å male litt, ja. Det er Malcolm fortsatt, ja. Morten Jakobsen, han er blond i tillegg, vet du. Kan du droppe den? Gjør dagen lysere. Sladre. Til ideer. Kan du begynne å gjøre litt her nå? Diskutere interesser. Bli kjent med. Den store humorfestivalen var i byen. Ok, I don't care. Vi skal ikke dit, så... Spør om jobb. Spør om dagen. Diskutere interesser. Fortell engasjerende historie. Han er en gartner. Jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg trodde det, for å si det sånn, når du ser... uniformen hans her. Nei, jeg gidder ikke være med deg ut. Diskutere interesser, og så gjør dagen lysere. Spør om å henge sammen, sånn at de ikke stikker av. Bli kjent med. Diskutere interesser igjen. Ektefølt kompliment. Bli kjent med. Vi vet jo ingenting om han her, så... Skryt av familie. Hun har jo ingen familie, men... Han er en fratser, faktisk. Fortell dramatisk historie. Ektefølt kompliment. Til idé. Spør om dagen. Dyp samtale, der er hun på to karisma. Nå kan Snøhvit gjøre dagen lysere fra andre simmer. Fortell morsom historie. Spør om dagen, han har kleptoman og frottser. Dette lover ikke bra. Men han skal på en måte ikke bo hos meg heller, så det går på en måte greit. Altså, han skal bare få Snøhvit til å få 7 barn, så det går på en måte greit. Del bilder. Sladre.
Del hemlighet. Gi kompliment om antrekk. Ta bildet sammen. Klem. Hva skjer her nå? Litt som politikere. Jeg tror kanskje at vi skal begynne å flørte litt grann nå. Spør om singel. Gi kompliment om utseende. Sjekk replikk. Bytt nummeret. Han meget lykkelig, faktisk. Omfang. Åh, oh, yes, endelig en som det går an å fløte litt med her. Sexy posering. Kyss på henne. Gi rose. Flørt. Kompliment om utseende. Gjør dagen lysere. Fortell en grisevits. Still et hovedspørsmål, og hun vil kysse Morten. Det kan vi få til. Våga sjekke replikk. Klart. Tils og tiltrekning, hvis det går, og håper det. Da vi flørte litt til. Gi kompliment om utseende. Å nei, nå begynner det å komme sånn minus her. Flørt. Squarble tarbahe barbina. Inoponar. Orbitak. Oh, jarbin decor. Etna. Blue by blue. Omfang. Mark Othino. Lempien Zerpa. Lahoyen. Parsifay for open. Flørt. Yeah. Kompliment. Nordenfallene. Kan vi se havet til han her? Fader, det var irriterende med han her, altså. Vennlig. Ha det. Første kyss. Skal jeg bare få pause, sånn at vi får en sånn fin view her. Victor sitter bak der og bare chiller den helt. Omfang. Spør om å være kjærester. Da ble det nettopp kjæreste, så tror jeg vi bare skal gå og male for det bildet her. Bare sånn at jeg får pengene fra det bildet, og så drar vi hjem. Legg inn en tegning. Kan du slutte med det der? Nei, jeg har ikke lyst til å tegne eller noen ting. Kyss Morten, det kan vi få til. Selv til samler, da tjente vi faktisk 2 millioner på. Tro det eller ei, det pleier alltid å tape penger på det første. Men, skal vi se, da tar vi og... Vil du sove over, kanskje? Invitert til å sove over. Høres gøy ut, da drar vi hjem til meg.
For da kan vi prøve å få til første barnet, eller barna, forhåpentligvis, så blir det tvillinger, det hadde egentlig vært helt supert. For da får vi litt så fortgang, fordi de jo ikke... Altså, det jo begrenset med tid hvor lenge jeg kan få Snøhvit til å få seg barn. Fordi voksne, altså de som ung voksen og voksen, de har bare de to livsalderne på å få barn, i hvert fall kvinnelige. De som menn kan jo få etter at de har blitt eldre. Men det bare litt travelt for Snøhvit her. Kan du gå og ta en test med en gang, fordi hun må skikkelig tisse uansett. Yes! Jeg tror ikke jeg har noen sånne der... hvor det fine da? Her. Nei, jeg bare 300. Så jeg har ikke noen sånn fertilitetsgreier nå. Kan de gå og ha ordningsgreier til, og så kan de gå og legge seg... Kan du legge deg? For det egentlig stikker noe takk for at du så meg, bla bla bla, vi ses. Hørte at du har blitt venn med Morten, han ganske kul. Ja, du vil ikke bli venn med meg, så... Hørte at du og Morten har blitt sammen, gratulerer med ny kjæreste, og igjen. Han vil jo heller ikke bli sammen med meg, så... Nå må vi ta det som ville da. Vi går på do, og så ta seg en dusj, og så kan du gå og spise litt. Spis lunsj, kan du spise en salat. Så det jeg egentlig tror at jeg kommer til å gjøre nå, at jeg klipper til enten at første babyen blir født, eller at det skjer noe spennende her. Fordi nå kommer jeg egentlig bare til å pumpe ut malerier, rett og slett. Så det ikke noe spennende som kommer til å skje her nå. Så i stedet for at du da skal sitte og se på det her, så bare klipper jeg det vekk. Morten Jakobsen ringer. Hei Snøhvit, det meg, Morten, bli med på date. Selvfølgelig kan vi gjøre det. Vi har ikke noe annet å gjøre, vi, så hvorfor ikke da bare bli med på en date? Nå ser jeg her, vi kan spise da, eller? For Snøhvit er jo egentlig stupsulten. Det det jo ikke, selvfølgelig. Jeg tror kanskje jeg var på date her en gang med Grella, tror jeg. Men så fortsatt var sammen med Marcus Flex. Jeg litt usikker, men det ganske mange episoder siden, så... Hvem det? Erik Hansen. Nå det ingen steder der vi kan... Ikke noe steder vi får spist her, det litt dumt. Hva skjer? Så hvis jeg trykker på det der, så kan jeg kjøpe i de antrekkene. Kult. Cool! Vi går og snakker litt med daten dere her. Nå kan du gå og klemme. Tilby massasje da. Går det? Ta bildet sammen. Del de store nyhetene. Han vet jo egentlig den store nyheten her, men... Greit å si det med en gang til. Kan være at den glemte det, for eksempel. Spør om dagen. Til der. Gjør dagen lysere. Han tok det opp av veldig bra da, at hun var gravid. Hvorfor står han her og bare stirrer på dem? Det litt creepy, Mortimer. Uttrykk beundring. Klem kjærlig. Li kjent meg. Jeg vet egentlig ikke så veldig mye om han. Jo, jeg vet egentlig ikke. Bare tull fra meg. Men det et trekk til som jeg ikke vet om han her. Gi kompliment. Han vegetarianer. Det så hyggelig å være sammen med noen som kan snakke med en timesvis.
Hyggelig. Skal vi se om vi finner noe mer morsomt vi kan gjøre her. Det bilder. Vi må egentlig snart dra, fordi hun dør snart av sult. Det hemmelighet. Spør om dagen. Skryt av familie. Del bilder. Gjør dagen lysere. Snøhvit er familieorientert. Familieorienterte stemmer er gladest når det er sammen med familien, og det blir lei seg hvis det er for lenge borte fra dem om gangen, men det kommer aldri til å bli et problem når hun skal få 7 barn. Snøhvit ble nettopp god venn med Morten. Uttrykk beundring var samt daten ferdig her opp, faktisk. Avslør dyp hemmelighet. Ta bilder sammen. Sladre. Gi kompliment om antrekk. Dyp samtale. Hva gjør den her da? 1 minutt. Ja, det da var jo hyggelig. Ringet senere da, eller? Ja, men det kan vi gjøre. Men nå dør snart stemmen min her. Så jeg må komme meg hjem. Vindberg. Og så går vi inn der hvor Snøhvit bor. Hun har jo egentlig blitt kjent med ganske mange der nå, så jeg. Men vi har jo finnet den utkåret. Altså, det som er jo at, som jeg sa i sted, er at, det sa jeg egentlig ganske mange ganger der, tenkte over, men neste generasjon skal være blond. Så derfor er det da egentlig veldig greit at da barnefaren er blond og ikke svarthåret, fordi det er jo egentlig litt dumt, fordi da slipper vi å gjøre så veldig mye med den simmen som da skal videreføre genene her. Så det her også blir jo en liten legacy, fordi det jeg tenker da er at, altså nå har jeg ikke lest alle reglene, men så langt det lar seg gjøre, så vil jo da den kommende generasjonen, vil jo da få med seg alle myndlene som nåværende generasjon har laget. Altså tjent opp og alt av inventar og alt sånt. Så det blir egentlig da litt spennende å se typ, på slutten hvor mye penger vi har. Og så er det jo 3 sånne der valgfrie som du kan ta med. Så jeg har ikke helt bestemt meg nå om jeg skal ta med de 3, eller om jeg skal ta 1 eller 2, eller ingen for den saks skyld. Det er så lenge til uansett, så det er ikke noe vits å stresse med det enda. Men, skal vi se, hun er nå gravid i andre trimester om 3 timer. Så det er faktisk ganske lenge igjen til hun føder. Så vet du hva, det jeg egentlig tror her, fordi i stedet for at denne episoden her skal bli så veldig lang, er at da tror jeg kanskje at jeg kutter den episoden her nå, og så kommer jeg da heller tilbake igjen neste gang. Og så forhåpentligvis da i episode nummer 2, så kommer da første fødte. Og hvis jeg får det til, altså enten i form av tid eller penger, så kanskje jeg da også får pusset opp litt i huset her. Men det får jeg nesten bare si igjen, altså det er ikke noe vits å stresse med det riktig helt enda i hvert fall. Så uansett, da takker jeg for meg, og så håper jeg at du har hatt en riktig fin visning her nå. Og så håper jeg at du får en fin dag videre. Ha det bra!